Ærede president, jeg har lyst til å starte med å takke komiteen for veldig mange gode merknader. Det er en god innstilling som Stortinget i dag skal vedta, og jeg synes også det har vært, president, mange gode innlegg fra denne talerstolen i denne saken, nettopp fordi det at vi har kommet langt i Norge, vi er kåret til å ha et av, og kanskje det beste nettene i Europa, så skal vi likevel være ambisiøse. Vi skal videre, og da er det viktig at vi politisk deler den ambisjonen. Og vi skal være stolte av at vi har en veldig solid digital grunnmur, både når det kommer til hastighet, men også når det kommer til sikkerhet og beredskap. Og pandemien har tydeliggjort hvor viktig denne infrastrukturen er for hele det norske samfunnet og for hver av oss som enkeltmennesker. Den har vært nødvendig for å holde samfunnet i gang gjennom hjemmeskole, gjennom hjemmekontor, netthandel, viktig for vår sosiale kontakt. Og pandemien har på mange måter akselerert digitaliseringen og tvunget oss over også på fremtidsrettede løsninger. Og det betyr at det pusher oss politikere ekstra mye, fordi innbyggerne og samfunnet kommer også til å stille enda høyere krav til oss og hvordan vi leverer på og legger til rette for at den digitale grunnmuren skal utvikles videre. Den grunnmuren skal også støtte opp om det grønne skiftet vi skal gjennom. Det skal bidra til å skape nye jobber, utvikle nye industrier, innovative løsninger i havbruket, i jordbruket. Det er velferdsteknologien som gjør at folk kan bo lengre hjemme, er en digital grunnmur forutsetninger for. Så derfor så er infrastrukturen her avgjørende for omstillingen av næringslivet vårt. Mobilnettene dekker nesten alle husstander, og over 90% av landarealet. 9 av 10 husstander har tilbud om høyhastighetsbredbånd. Sammen med Danmark da, så rangeres Norge nå helt i topp i Europa på mobil- og bredbåndstilgangen. Og det er jeg veldig glad for. Men den markedsbaserte politikken, der staten legger til rette for høye investeringer og konkurranse, samtidig som vi bidrar med målrettet tilskudd til utbygging og økt sikkerhet der markedet ikke løser oppgaven selv, ja, da viser det å fungere. Regjeringen legger nå opp til et krafttak for å sikre bredbånd med 100 megabit per sekund til alle husstander og alle virksomheter innen utgangen av 2025. Og vi skal legge til rette for en videre markedsbasert utbygging. Vi skal fortsatt gi tilskudd til bredbånd i distriktene. Og i høstens frekvensauksjon så gir vi altså en distriktspakke på over en halv milliard kroner. Nå er det utbygging i spredtbygde strøk som er prioritet nummer én i høyhastighetsutbyggingen. Selv om mobil- og bredbåndstilbudet er godt, så ser vi også tegn på at valgfriheten er for svak, og konkurransen varierer mange steder. Det er ikke godt nok. Vi betaler mer for mobiltjenester enn i våre naboland. Det er heller ikke godt nok. Alt dette henger sammen med at mobilmarkedet vårt preges av to store aktører, og derfor så gjør jeg som minister det jeg kan, og regjeringen alt vi kan, for å legge til rette for at vi skal ha tre mobilnett som kan konkurrere. Både i bedrifts- og privatmarkedet, for vi ser det er det som er helt avgjørende for at vi som kunder og bedriftene skal få et godt nok tilbud. Men det må vi også gjøre ved å innrette regulering og frekvensauksjoner. Ny teknologi gir mulighet for å endre måten vi løser ulike samfunnsoppgaver på, og derfor er jeg veldig glad for at vi nå ruller ut 5G over hele landet, i tillegg til at mange får lastet ned Netflix litt raskere, så det er tross alt ikke det viktigste. Det viktigste er at industrien, at næringslivet rundt om i hele distrikts-Norge får muligheten til å kunne bruke data og til å kunne bruke en hastighet som vil være helt verdensledende for å skape nye arbeidsplasser og ny industri.
Den digitale grunnmuren bærer stadig også større samfunnsverdier. Både ekstremvær, menneskelig svikt og cyberangrep kan føre til alvorlige sikkerhetsbrudd og utfall i nettene. Regjeringen vil også derfor stille krav til forsvarlig sikkerhet gjennom regelverk og tilsyn. Og skal vi nå målene i ekompolitikken, president, så bør vi ikke endre en oppskrift som vi nå ser fungerer godt, og som gjør at vi er en nasjon med digitale brukere og med gode nett som fungerer. Det åpnes opp for replikkordskifte, og første replikant er Sverre Myrli. Deretter Bengt Fasteraune. Myrli. Takk for det, president. Arbeiderpartiet fremmer forslag om at ingen skal miste fasttelefon før de har mobildekning eller andre telefonløsninger med minst like god dekning som fasttelefon. Og grunnen til det, president, er fordi at vi får veldig mange henvendelser fra folk som nå mister fasttelefon, blir koblet av kobbernettet. Det er jo selvsagt en riktig utvikling, men det er for mange som fortsatt ikke har gode nok alternative løsninger. Og president, i et skriftlig spørsmål til digitaliseringsministeren har jeg tatt opp situasjonen for en del beboere i Bærumsmarka som mister kobbernettet i juni, til tross for at de ikke har tilfredsstillende telefon- og internettforbindelse. Jeg har fått et godt svar tilbake fra statsråden. Jeg har lyst til å gi ros for at disse spørsmålene blir tatt alvorlig, og statsråden innhenter informasjon fra Telenor. Men spørsmålet mitt, president, er: hvorfor skal det være nødvendig å måtte ta kontakt med stortingsrepresentanter eller journalister eller andre før Telenor sørger for at disse sakene kommer i orden? Statsråd Hofstad Helleland. Ja, president. Representanten Myrli stiller et godt svar. Det skal ikke være nødvendig å ta kontakt med Stortinget eller en stortingsrepresentant. Nettopp fordi at Nkom er den som skal behandle klager fra sluttkundene. Det er jo i siste utvei hvis du ikke når gjennom. Men Telenor skal jo ha en plikt til å levere etter at en avtale bortfaller dersom tjenesten eller tilsvarer tjenesten og tilbys av en eller flere tilbyder til sluttbrukeren. Og jeg opplever jo at selskapene er veldig opptatt av, ikke minst Telenor, å ha den tette dialogen med sluttbrukerne. Så etter min mening så skal det være høyst unødvendig. Jeg er glad for at saken får oppmerksomhet og at den blir tatt opp av stortingsrepresentanter som representanten Myrli. Ja, president, men det er for mange enkeltepisoder som til sammen gjør at dette ikke fungerer, og det er ikke bra nok. Det er for mange som nå mister fasttelefon uten at de har et godt nok alternativ. Og tilbake til situasjonen for beboere i Bærumsmarka. Der svarte statsråden på spørsmålet fra undertegnet at Telenor har ivaretatt de berørte abonnentene på en tilfredsstillende måte. Men nå har jeg på nytt, president, fått tilbakemelding fra en av beboere, som her sier at Telenor nå hadde lovt å sende en tekniker, det er en beboer som har såkalt mobilt bredbånd. Det har Telenor ikke gjort. Først får de, kanskje fordi saken ble tatt opp ifra Stortinget, beskjed fra Telenor om at de skal ordne opp, sende tekniker, men så får abonnenten en SMS fra Telenor om at linja er OK. Ja, linja er OK av og til. Problemet er at den er veldig ustabil. Den er ikke OK hele tiden, og det er det du må ha hvis du skal fungere med hjemmekontor og kunne ha telefonkontakt og internettkontakt med omverdenen. Hvorfor ordner ikke Telenor opp i disse sakene? Statsråd Hofstad Helleland. President, jeg opplever også i min dialog med Telenor at de er fryktelig opptatt av det her, og når jeg stiller spørsmål så kan jeg nesten svare på hvilken familie, husstand og adressenummer som diskuteres. Men likevel, hvis noen opplever det sånn, så er det ikke godt nok, fordi at Telenor har i avtalen som Telenor har mellom seg som selskap og staten en leveringsplikt på offentlig telefontjeneste og digital elektronisk kommunikasjonsnett, der det er fast helårig bosted. Og fordi at det ikke vil at dette er godt nok, så kommer
jeg også til å sende ut om kort tid på høring et forslag om en målrettet ordning for å sikre grunnleggende tilbud til alle, og det vil være et forslag som i stor grad vil dreie seg om at innbyggere som i dag ikke har et tilbud, at de også kan henvende seg til myndighetene for å søke den støtten de trenger økonomisk. Neste replikant er Bengt Fasteraune. Fasteraune? President, jeg er nok over gjennomsnittlig interessert i dette med sikkerhet og beredskap. Og veldig mange bedrifter og offentlige virksomheter har kommunikasjonsløsninger med flere lokasjoner. Disse kundene kjøper ofte en avansert løsning, en sånn såkalt VPN-løsning, lukket sikkert nett, datakommunikasjonstjeneste, av en tjenestetilbyder. Og det er nok nesten oppimot 50% av disse lokasjonene som har fast aksess via kobber. Det vil si altså godt imot nesten 140 000 slike lokasjoner som kommuniserer via kobberlinjer i Norge. Det som er spesielt her, president, er at disse er avhengige av 100% oppetid, og hvis kobbernettet fases ut for tidlig, mister mange av disse en viktig backup-løsning, og dermed mindre sjanse for denne oppetiden. Dette kan igjen føre til viktig digitaliseringsgrep blir satt på vent. President, er statsråden trygg på at alle som mister kobbernettet får et fullgodt alternativ, slik at utfasningen ikke hindrer digitaliseringen? Statsråd Hofstad Helleland. President, først har jeg lyst til å gi skryt til representanten for et meget godt innlegg. Jeg tror at jeg kunne være enig i alt som representanten redegjorde for og vektla i sitt innlegg fra talerstolen. Og så er jeg veldig glad også for at spørsmålet om sikkerhet og beredskap blir tatt opp. For det er helt avgjørende i et digitalt samfunn sånn som vi har blitt, at sikkerhet og beredskap i nettene våre og en robust ekomstruktur ligger der. Når det kommer til til kobbersaneringen, så vil jeg faktisk si, president, at den har gått bedre enn jeg kanskje fryktet og var bekymret for på et tidspunkt. I dag er det vel i overkant av 1500 adresser som foreløpig ikke har en alternativ infrastruktur for telefontjenester. Og der sier Telenor nå at der det mangler et alternativ infrastruktur for telefontjenester, så skal det være på plass i utgangen av 2022, og at det skal være tilfredsstillende. Så svaret på spørsmålet fra representanten er at jeg er trygg på at det der kommer på plass. Fasteraune. Kobber er også i dag for mange eneste redundante alternativ til mobil. Det er ikke kapasiteten som er viktigst, men det er sikkerheten. Hvis dette forsvinner, vil mange virksomheter miste altså sin beredskap. Ingen har utredet konsekvensen av å stenge ned et nasjonalt nett som leverer for eksempel til helsenett, nødnett og mange andre samfunnskritiske virksomheter. Når fiberaksessen kuttes, og mobiloperatørene mer eller mindre står i samme mast, da blir alt dødt. Og det er planlagt et nytt nødnett i 2026, fra kobbernettet etter planen utfases i 2022, og til nytt nødnett er klart i 2026, er det ikke avklart hva som skjer med nødnettet. Synes statsråden dette er tilfredsstillende? Statsråd Hofstad Helleland. Ja, jeg er veldig opptatt av at vi må få en sånn sømløs overgang til det teknologiskiftet som vi nå er i gang med å nå på en god måte. Og som representanten kjenner godt til, så er det veldig tett dialog mellom mitt departement og Telenor om kobbersaneringen. Og at man skal tilby gode erstatningsprodukter, og ikke minst at man som alternativ skal kunne ha en oppkobling via fiber eller trådløst bredbånd. Og der er det også viktig for meg at kunder som er bekymret for at dette ikke kommer på plass raskt nok, at de skal også ta kontakt med Nkom om de ikke får tilbudt de erstatningsløsningene som de bør ha.